Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal vi ha en Valentine's Day DIY-video. Fordi jeg husker ikke hvilken dag det er på. Altså, det er jo 14, men jeg husker ikke, er det en tirsdag? Tirsdag. På tirsdag så er det Valentine's Day, og jeg tenkte at jeg skal vise dere to kjappe ideer til hva dere kan gi til, ja, hvem som helst egentlig. Om det er en venninne, venn, kjæreste, mann, kone, mor, far, hvem som helst egentlig kan få det her. Bare hvis du har lyst til å gi noen en liten oppmerksomhet på Valentine's Day. Til den første så er det ikke så mange ting du trenger. Du trenger litt fargeark, litt sånn forskjellige farger. I hvert fall to forskjellige. Så trenger du teip, saks, en penn eller en blyant, og en tusj som du kan skrive på arka med. Det første jeg skal gjøre er at jeg skal gå rundt handa mi og bare få tegnet skissa av handa. Og det skal vi gjøre to ganger, for vi skal ha to hender. Sånn. Det synes ikke så veldig godt på kamera, kanskje, men vi må i hvert fall gjøre det to ganger. Sånn, så skal vi klippe ut dem to. Når du har klippet ut to hender, så er du ferdig med den delen som kanskje tar lengst tid. Nå skal vi ta en annen farge på arket, og så skal vi klippe ut, eller hvordan du får det til, det vet ikke jeg, men man skal i hvert fall ha en remse med papir. Jeg har lyst til å lage to, for jeg har lyst til å lage en litt ekstra lang. Så da bare pass på at jeg får to like remser. Og så bare fort jeg må klippe ut dem. Neste steg nå er å lime de to, eller teipe de to sammen. Så da teiper jeg over skjøten her. På begge sider. Nå skal vi brette den her trekkspillbretting. Det har ikke jeg gjort siden barneskolen. Jeg tror det er vel bare sånn at du bretter inn en sånn. Snur den, bretter den like tjukt igjen. Snur den. Bretter. Prøver å gjøre det rett i hvert fall. Snur. Da har vi fått en sånn trekkspillrekke. Vet ikke hvordan et trekkspill høres ut, det er tydeligvis. Så er det jo litt skrift som skal på den her. Den enden her og den enden her kommer jeg til å bruke til å feste på hendene, så her skal jeg ikke skrive noe. Nå skal jeg skrive på den her. Jeg skal skrive så mye. Altså, jeg skal ikke skrive mye, men jeg skal skrive faktisk så mye. Så da begynner vi. Vi tar S-en på, ikke den første, men på andre her. Og så har vi mange år. 1, 2, 3, 4. Så har vi et mellomrom fordi det skal være et nytt ord. Og så er det M, I, E. Nå skal jeg bare teipe den på her. På den første handa som jeg nå teipet på S-en, så skal jeg skrive «Jeg elsker deg», for det her er jo til min sussebass, som jeg aldri har kalt den før, og kommer sikkert ikke til å kalle den igjen. Så vi bare skriver «Jeg elsker deg». Og helt til slutt så skal vi da teipe andre enden på andre panna. Og så helt til slutt så tegner vi et hjerte på den bakerste hånda. Og da, da blir det sånn, jeg elsker deg. Og så blir det sånn, så mye!
Jeg synes den her er så søt. Selv om den er skikkelig, skikkelig, skikkelig cheesy, så er den så søt. Den siste er litt sånne små sånne gavebonboner, eller sånne, ikke sant, sånn som ser ut som karamell med sånn tuster på siden. Så det du trenger da, er at du trenger litt Valentine's Day-themed gavepapir, eller gavepapir du har hjemme, kanskje helst rødt eller rosa eller noe sånt. Så trenger du to sånne dorull pappruller, teip, litt passende tråd, så trenger du litt Valentine's Day godteri. Jeg har litt fylte sjokoladehjerter og sånne geléhjerter med sukker på. Og så har jeg to også sånne små poser, du kan også bruke bare plastfolie eller sånt, fordi det skal tross alt ligge inni her, og den har jo stått på do. Så vi pakker det godt inn. Og så trenger du en saks. Det første jeg gjør er at jeg bare måler til at jeg har nok papir til den her. Og da deler jeg den her i to, så har jeg nok til hver og en. Så må vi jo da ta oss og pakke ned litt godteri som skal opp i denne bonbon-tingen. Så da putter vi oppi. Hvis det er sånn at den du skal lage til har for eksempel noe som er favorittgodteri, så ta gjerne med litt av det også. Så ser jeg jo det at jeg har puttet litt mye oppi den posen her, så jeg må bare ta oss og gjøre det litt annerledes. Sånn må jeg gjøre det. Oppi pappen we go here. Sånn. Nå ligger den fint inni der. Så må vi pakke inn den her, og da kan det være lurt å sette en liten teipbit på her, sånn at vi kan rulle den stramt og fint. Og så ruller vi den sammen. Og så setter vi en teipbit på slutten. Den tråden her er jo flettet, så det jeg gjør er at jeg tar en teipbit og surrer rundt enden her, sånn at ikke flettet skal gå opp. Så presser vi enden sammen, og så knyter vi en sløyfe her. Og så gjør vi det samme på andre siden. Der har vi to enkle og kjappe DIYs til Valentine's Day. Ja, veldig morsomt egentlig. Den her synes jeg var veldig morsom å lage. Jeg liker den. Så sier vi bare tusen takk for at dere så på. Trykk like hvis dere liker DIY-videoer. Vi kan prøve å få til flere av dem. Og så abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Og så ses vi senere. Ha det!